Her har vi Rapala BX Minnow, som en av våre absolutte favorittvobblere, både min og Anders sin. Dette en wobbler som har en veldig livlig og fin gange. Selv ved veldig lave hastigheter, så går den veldig fint, og det på grunn av at den har kjerne for balsa for det. I tillegg så det en langkastende wobbler, og det veldig godt I større elver. Han tåler mye fart på vattnet, og det generelt en god wobbler å fiske med, og effektiv både på djupe vannstander og grunnere vannstander. Så denne bør du absolutt ha I fiskeskrinet ditt.